En snau times kjøretur nordover fra Oslo. Langs hovedlinjen for all togkommunikasjon til og fra Skandinavia og den store verden. Og en drøy halvtimes biltur fra hovedflyplassen på Gardermoen. Der ligger Hedmarkskommunen Sør-Odal, vakker, allsidig og sentral. Vi har en vakker natur, vi har et rikt friluftsliv, det er et åpent og blitt landskap. Glomma slynger seg gjennom kulturlandskapet og skaper et fantastisk liv i Sør-Odal. Sør-Odal er en moderne bygdekommune med tilbud som tilfredsstiller kravene de aller fleste har. Servicenæringer, varierte arbeidsplasser, gode bomiljø, skoler, fritidstilbud og fremfor alt en vakker og frodig østlandsnatur, der selve livsnerven, Glomma, bukter seg gjennom som et vakkert smykke. Sør-Odal er en liten kommune med 7300 innbyggere, hovedsakelig fordelt på 8 bygder og grendelag. Det naturlige midtpunktet er kommunesenteret Skarnes. Tettstedet er et moderne handels- og servicesenter med alle nødvendige tilbud og tjenester. Her ligger for eksempel Odal Sparebank i sine tradisjonsrike lokaler, og her finnes et bredt utvalg for kjøpelystene. Skarnes har et godt utdanningstilbud med folkehøyskole og videregående skole, og her finnes en rekke fritids- og aktivitetstilbud for barn og ungdom. Tettstedet er også knutepunktet for buss- og togtrafikken i distriktet. Jeg tror når folk oppdager livskvaliteten i Sør-Odal, så nær Oslo, så nær Gardermoen, så vil en også forstå at her vil barna få trygge oppvekstvilkår og et godt miljø å leve opp i. Kommunen er full av ressurssterke, kreative og tiltaksfulle mennesker, noe som har ført til et blomstrende næringsliv. Sør-Odal tar mål av seg til å være en bredt sammensatt nærings- og industrikommune, og er det i stor grad allerede i dag, på en slik måte at kommuner flest ville være godt fornøyde. Mitt yndlingsordtak er at vi ikke skal bruke paragrafer å slå i hodet på folk med, men tvert imot hjelpe dem, legge til rette, og alle saker er i utgangspunktet ja-saker hos oss, så sant det er innenfor forsvarlige rammer og forskrifter og regler. Men allikevel så går det an da å være utradisjonell, det går an å treffe raske beslutninger, og det går an å tilrettelegge med fornuft. En som gjerne skriver under på dette er investoren Arne Nordviste fra Oslo, som blant annet har drevet torvproduksjon i kommunen i flere år. Her ute finner man et helt annet regime. Man kommer tett inn på politiske beslutningstagere, på næringssjefer, ordførere og andre etater som har som vil bli involvert ved enhver etablering. Og samarbeidet går lett. De er veldig interesserte og følger opp. Og de fordelene er veldig store. Det vil være en stor forskjell fra det man finner i større byer. Nordviste har så stor tro på Sør-Odal at han har gjort ytterligere investeringer. Han har kjøpt et stort næringsområde og startet selskapet Økonomisk Zone. I dag er det 8000 kvadratmeter lokaler der, både produksjonshaller, lagerhaller og kontorlokaler. Det er et område som jeg håper skal være attraktivt for alle slags typer bedrifter som har lyst til å slå seg ned i grønne omgivelser et stykke fra byen. Økonomisk zone er spesielt attraktivt ettersom jernbanelinjen går rett forbi med et eget sidespor helt inn på næringsområdet. Det aller viktigste ved en god etablering, det er jo at den følger opp overfor bedriften. At vi har en effektiv saksbehandling, at vi er rasjonelle, at vi holder det vi lover. Det er i grunn så enkelt da det gjelder en næringslivsetablering, og at vi har et veldig godt serviceapparat rundt oss. Vi har en fantastisk kommune å bo og leve i. Det er også en viktig ramme for en næringsetablering.
Også de veletablerte bedriftene trives i kommunen. Lars-Erik Nordli i Odal Grus er ekte Sør-Odøl, og han ser svært positivt på fremtiden. Ja, Sør-Odal, det har jo vært i mer sentralt nå, i alle fall etter at Gardermoen har kommet inn i bildet, og jeg føler vel egentlig at både som bosetning og mot industri så bør det ha en stor mulighet. Odal Grus er et fjellpukkverk med 9 ansatte. De produserer sand, grus og stein til en rekke formål, blant annet til veibygging og produksjon av asfalt. Men Odal Grus er mer enn et pukkverk. Kvaliteten på steinen er helt avgjørende, og derfor har Odal Grus etablert sitt eget laboratorium, der råstoffet blir grundig testet. Også skogen er en viktig ressurs for næringslivet i Sør-Odal. En av bedriftene som utnytter skogen maksimalt er Emil Fjell AS, som er den 5. største treforedlingsbedriften i landet. Med sin base i Sør-Odal er Emil Fjell storleverandør av trelast og byggevarer til hele Norge, men også til utlandet. Bedriften eksporterer store mengder trelast til Japan, USA og Europa. Sør-Odal er en kommune i vekst på flere områder, og utviklingen får positive ringvirkninger for mange. Entreprenør Rolf Dørli er en av dem som høster av den blomstrende optimismen som råder, både i kommunen og i distriktet rundt. Mårud AS er selve hjørnesteinsbedriften i Sør-Odal. Mårud er størst i Norge på snacks, og produserer snacks i alle varianter. Men mest kjent er de for sitt potetgull, som Sør-Odal-bedriften har levert til det norske folk siden 1936. Men skal noen etablere seg i en ny kommune, må de jo ha et sted å bo. Blant annet må det være hustomter i trygge og barnevennlige omgivelser. Det har Sør-Odal. I alle bygdene er det byggefelt, tilrettelagt med byggeklare tomter, som bare venter på at gravmaskinene skal sette i gang. Har en desentralisert struktur på utbyggingsmønsteret vårt i Sør-Odal, som gjør at du nettopp kan bo trygt rundt i grendedelene, også i forhold til kommunesenteret Skarnes. Og vi har også grendeskoler rundt omkring, som gjør at du kan vokse opp trygt i nærmiljøet og samtidig få et tilbud nær bopelen din. Vi har skolefritidsordning knyttet til barneskolene våre, full barnehagedekning, og vi har fritidstilbud, lag og foreninger, et yrende liv i lag og foreninger. Det er veldig viktig for barnefamilier som kommer flyttende til Sør-Odal. Både unge og eldre i Sør-Odal har mange muligheter til å dyrke kroppen sin og holde seg i form. Blant annet har kommunen anlegg både for utendørs og innendørs aktiviteter. Sentralt langs riksveien ligger Skarnes Lekeland. Om sommeren et Eldorado for sol- og badegjester, både turister og fastboende. Vannsport er en av de sentrale fritidsaktivitetene for ungdommen i Sør-Odal. Og et av de store satsingsprosjektene i kommunen går nettopp på å stimulere til denne aktiviteten. I løpet av få år håper Sør-Odal å ha landets beste vannskisenter. Og det i et område som i dag ligger midt inne i Furuskogen. Det som må gjøres i vannskianlegget er å
sørge for å grave opp kanaler og på en 700-800 meter. En hovedkanal og en mindre treningskanal. Til dette så får vi tilført vann naturlig. Det som mangler av vann, det vil vi pumpe fra Flåmma. Og at det blir arrangert verdensmesterskap i vannski i Sør-Odal om noen år, det er jeg helt overbevist om. Selv om folk i Sør-Odal bor i en moderne bygdekommune som sikter mot framtida, har de ikke glemt sin kulturarv og sine tradisjoner. Mye er bevart på Odalsverk og på museet Odalstunet. Her blir det hver sommer arrangert noe som blir kalt Liv i stuene, der folk kan leve seg tilbake til de gode gamle dager. Et av de vakreste familiegodsene i Norge er Alsidige Mårud gård. I tillegg til jordbruk og skogbruk har de blant annet sitt eget museum og kurs- og konferansesenter. Tusenvis av kursdeltakere får hvert år boltre seg i ulike aktiviteter rundt Villmarkscampen. Og Mårud gård har også sin egen hjortefarm med nær 150 dyr. Sør-Odal er en trivselskommune. Moderne og allsidig, med et blomstrende næringsliv, så godt som ingen arbeidsledighet og folk som trives. Men i Sør-Odal sikter de enda høyere. De ønsker seg enda flere bedrifter, og de setter som mål å møte det nye tusenåret med en jevn vekst i folketallet.